Ja, Joel Muka, velkommen tilbake til Glimt. Takk for det. Takk for det. Du må nesten fortelle oss litt hvordan de siste dagene da, når du, ja, du reiste på fredag, og så nå står du her igjen. Hvordan har dagene vært? Nei, det var jo fire lange dager da. Startet på fredag, og jeg kommer ikke hjem før nå. Så ja, det har vært ganske lange dager, slitsomme dager. Ja. Hva med sånn der nede, den prosessen i forhold til fra du kom til kontrakten var signert? Det tok litt tid? Ja, det gjorde det. Jeg hadde jo vært på sånn medisinsk test, og etter første dagen så hadde det allerede kommet ut at jeg hadde feilet. Men det stemte jo ikke, så ja, jeg er glad for at det ordnet seg til slutt. Har du noe forhold til fransk fotball fra tidligere? Nei, altså jeg har kjennskap til noen lag da, som har vært med i Champions League. Og, ja, det er bra liga, fysisk, ja. Det med utlån til Glimt, lå det tidlig i avtalen, eller var det noe som kom opp som et alternativ underveis? Det kom også som et alternativ underveis, så jeg følte det passet ganske bra. Få spilt kamper, og så kommer jeg til Lorient i sommer, ganske fresh, og jeg er klar for ny preseason. Hvordan var det å komme tilbake og se gutta på laget? Det var deilig. Jeg har savnet det, så ja. Ja, for det var det litt sånn, gikk det veldig fort. Visste du mye om den eventuelle overgangen her, eller kom det veldig brått på? Det kom ganske brått på. Jeg tror jeg fikk vite det natten før, at det kan skje noe. Og så får jeg vite 2 timer før jeg reiser at jeg skal dra. Så, ja. Tida nå frem til sommeren. Glimt, tanker om det? Nei, jeg bare utvikler meg best mulig. Og hjelper Glimt så mye som jeg kan da. Og det er i hvert fall hyggelig å ha deg tilbake, så lykke til. Tusen takk.